Hallå allihopa, det här är Mr. Banana Boy här för mer Let's Play Harry Potter och Hemlighetens kammare. I den förra episoden vi klarade skurskurtsutmaningen och nedas för en ny hus elevens poängceremoni. Tiden är visst inne till en ny huspoängceremoni. La oss se vilket hus som leder denna uken. Griffing er visst i ledelsen. Det ser ut til at du kan sende noen til troférommet, Harry. Og nå er det for enda et besøk i belønningsrummet. Det gikk veldig bra, for jeg gillar belønningsrummet. Yeah, 500 bønor! Du måste ju fyra! Egentligen behöver vi inte fyra, vi har fått 500 bønor, men ändå. Men nu kan vi komma igenom ektoplasmadörrar. Kolla på de här banorna, de kommer flyga. Undrar inte varför de flyger. Nej, det är programmet, spelet eller något. Tada! Jag vet inte riktigt vad ni känner, men det känns som att jag har väldigt lite att prata om idag. Jag vet att ni inte hör vad jag tänker, men jag har faktiskt väldigt lite att prata om idag. Travel with the speed of light, having a good time, having a good time, having a good time. Ja, det är varför det är. Gissa vad. Harry, jag vill undersöka åstedet. Nask plejer att patrullera gången där fru Hansen blev försteinad, men han är borta, så nu har vi chansen. That's right. Tror du verkligen det finns någon mysteriekammer? Jag tror på historien till Pirrevim, även om han själv inte gör det. Och inte engang julesnör kunde kurera fru Hansen. Jag tror att det som angrep henne kanske inte är något människa. Og her er vi altså på åstedet. Det kan vel ikke skade å se seg litt om? Ja, nå som vi allerede er her, og Nask ikke er det. Alt det vannet ute ved gulvet. Hvor kom det fra? Der innefra. Kom, så ser vi etter. Jeg kan ikke gå inn der. Det er en jentedo. Å, Ronny, det kommer ikke til å være noen her inne. Dette er Stemmestinas enemerker. Hun spøker på en av doene. Den har vært i ustand i hele år, for hun får stadig raserianfall og oversvømmer hele doen. Jeg skulle ønske folk ville slutte å snakke om meg bak ryggen min. Men hvem kan Smygars Arving være? Hvem ville skremme magiske vekk fra Galtvåg? Draco Malfang, du hørte han kalte Hermine en groms, men hvordan beviser vi at det er han? Vi må snike oss inn på Smygardingens oppholdsrom og få stilt Malfang et par spørsmål, uten at han skjønner det oss. Men det er jo umulig. Det eneste vi trenger er litt polyksir. Den forvandler deg til en helt annen. Vi kunne forandre Harry til en Smygardi. Ingen ville skjønne at det egentlig var Harry. To av ingrediensene er dessverre litt vriende å få tak i. Pulverisert bigjørningshorn og finsnittet bomslangeskinn. Du må skaffe det, Harry. Noen anelse om hvor jeg kan finne noen? Det er noe bigjørningshorn i skapet til slur. Jeg er ikke helt sikker på det finsnittede bomslangeskinnet. Jeg må sjekke det på biblioteket. Herlig! Ganger fulle av slim! Dette blir nok gøy. Hør ned, det her du sa. Det her kommer nå bli gøy. Gøy. Det er som jeg sa sånn gøy.
Hugo! Nu har vi i alla fall lite ljus.